Sånn, da. Nå er vi på nytt kamera. Ikke film meg, da! Filmer du? Ja. Pappa er inne der. Maren, er vi på nytt kamera? Hei! Faen, slipp deg, varsel. Hva har du å si til? Bare sminke, pappa. Det er ikke noe gøy. Litt gøy er det, da. Hæ? Litt gøy er det, vel. Da slutter jeg. Skal du si ha det, eller? Hvis du ikke sletter det der, eller lover jeg å drepe deg? Eller jeg dreper kamera?